Sild, den mest matnyttige av alle fiskene våre, på mer enn en måte. For fangst og etterbehandling av sild er en av våre viktigste næringsveier. Et gammelt håndverk er knyttet til silda. Framstilling av sildatynner. For tynner har vært og er ennå den beste emballasjen for sild som skal pakkes og saltes. Haugesund har rike tradisjoner når det gjelder sild, og det er vanligt å finne bykkerverkstader i forbindelse med sildasalterier. Sånn er det også her hos Færås og Sønner, der salteriet er i første etasje og bykkerverkstaden ovanpå. I dag er bykkeryrket blitt helt automatisert, og tynnene blir framstilt maskinelt. Men Ole Vaka, som her henter stav på lagret, kan ennå kunsten å lage tynner for hånd. Materialet i tynnestavene er godt tørket og mest mulig kvistfri furu. Det som viser hvor dyktig en bykker er, det er sikkerheten når han stryker staven. Raskt og behendig stryker eller høvler han kantskråningen på staven, sånn at tynner, når hun er ferige, får den rette buken. Når staven er ferigstrøken, er han bredest på midten, og kantene skråner mot innsiden av staven. Den høvlen som staven blir strøken mot, kaller for strykebenk. Hvor gammelt bykkerfaget er i Norge, vet jeg ikke sikkert. Arkeologiske funn fra omkring år 300 har vist at forfedrene våre kunne kunsten å lage laggete trekar, det vil si å lage kopper og kar av trestaver som ble holdt sammen av vann eller jorder av tre eller jern. I Magnus Lagabøters lov av 1276 finner vi blant andre håndverkere nevnt laggare. Håndverkere så tydelig må ha arbeid laggete kar. Og den gamle norske betegnelsen for bykker var det også laggeri. I kyststråkene våre har bykkerfaget vært svært utbredt, naturlig nok, siden det er der behovet for tynner til salting av sild og fisk er størst. I laugstida var bykkerfaget kontrollert av myndighetene av hensyn til forordninger om mål og vekt, og bykkerne hadde særlige privilegier for framstilling av tynner til øl, smør, tran, salt og fisk. Når Vaka er ferdig med å stryke nok stav til ei tynne, en 18-20 stykker, det kommer an på hvor brede staven er, så reiser han tynner. Det vil si at han setter stavene inn i et solid jernbann, et slagbann. Det finnes flere typer av disse slagbannene. Det første er et endabann. Mens en arbeider med å reise tynner, må en være ytterst forsiktig, så ikke alt dette sammen. Det er fra den slags uheld vi har fått uttrykket å falle i staver. For å støe stavene driver Vaka et større slagbann, halsbannet, ned på halsen på tynner. Og så snur han tynner. De sprikende stavendene blir så halvveis tvungne sammen med tynnevinner, og det blir lagt på et lettere slagbann, vinnebannet. For å kunne tvinge de sprikende stavendene enda mer sammen, må tynner settes i fyren. Et ildsikkert rom med avtrekk for røyken. Et fyrjern med høvelspon blir satt oppi og tent på. På denne måten blir stavene oppvarmet og myke, så det blir lettere å tvinge de sammen. Dessuten har fyringen til formål å drive all fuktigheten ut av staven, så tynner ikke senere kommer til gisne og blir lekk. Tynner står i fyren i omtrent 10 minutter under stadig tilsyn. Blir du stående for lenge, kan du rett og slett komme til å brenne opp.
Men hvis oppvarmingen er gjort tilstrekkelig og på rette måten, er det en enkel sak å tvinge stavene sammen med tynnevinner, og tynner får nå den endelige formen med den rette buken. I denne enden også får tynner nå foreløpig et par provisoriske slagband. Den hammeren Vaka bruker kalles en diksel. Det er bykkeren sitt universalverktøy, og er så typisk for Haugesund at han er nevnt i bysangen. Til å jevne tynnekanten og lage plass til botten, bruker Vaka masse forskjellige verktøy. Først en kromkniv til å grovhogge og jevne av den indre kanten på stavendene. Etterpå bruker han fire forskjellige høvler, så alle har en karakteristisk avrundet form, så det blir lettere å høvle i sirkel med dem. Med den første, en avrettet høvel, høvler han stavendene, så tynnekanten blir helt plane. Med den andre, rundhøvelen, jevner han overflaten for den fåre eller krysset så kanten på botten skal felles inn i. Den tredje av høvlene, sneihøvelen, brukes til å sneie av den øvre kanten. Og med den siste, tynne krysset, former Vaka til slutt krysset, eller den V-forma falsen så tynnebotten skal ligge i. Så skal bottnene lages. En tynne har nemlig to bottner, ikke botten og låk. På samme måten så de ustrøkne stavene kommer bottnene også så halvfabrikata til bykkerverkstaden. Vaka tar en passer og risser inn størrelsen på bottnen, og så går han i gang med å forme botten med en bottenkniv. Med dikselen slår han så botten på plass i krysset, og i stedet for det provisoriske slagbandet setter han på det permanente enderbandet av bredt bannjern.
Skulle det finnes et og annet kvisthål i tynner, blir de sponset igjen med en plugg. Råtakvisten har vaka slått ut mens han strøyk staven. Og etterpå blir tynner pusset med pussekniven. I dag blir det brukt jernbann på tynnehalsen også, mens det tidligere ble brukt trebann. En tid brukte de jernbann på oppslaget, det vil si den enden der oppslagsbotten er. De brukte da gjerne såkalte fullbanning på den andre enden. Det var trebann som dekte tynner helt opp til halsen. I dette tilfellet bruker Vaka jernbann på begge endene og trebann på halsene. Det materialet som ble brukt i trebann nå er pil eller hassel, så er delt etter margen og lagt i bløyt. Når nå bannet skal legges på, tar Vaka første mål av dem, og med dikselen hogger han låsen eller sveiven. Det skal være fire bann på hver hals, og det blir lagt sånn at første og tredje bannet har sveiven på den ene siden av tynner, mens det andre og fjerde har sveiven på den motsatte siden. Til å drive bannet så de står fast, bruker bykkeren dikselen og drivholte. Og nå står det bare igjen å blåse tynner. Det er en vanlig misforståelse at en tynner må truttne før hun kan bli tette. Tvert imot. Hvis tynner er skikkelig gjort, skal hun være tette med det samme hun er ferige. For å prøve tar bykkeren og bor et lite hål i botten, stikker ned en liten pipa, blåser pipa, og blåser alt han orker så tynner blir full av luft. Om tynner er tette, kan en tydelig høre at luften kommer ut igjen gjennom pipa. Hadde tynner vært utette, hadde hun vært tause. Ole Vaka kunne klare 8-10 tynner om dagen den gangen han lagde de for hånd. I dag lager han mange flere med maskiner. Det gamle bykkehåndverket er blitt industri.